God dag, I dag skal vi se videre på betinget sannsynlighet. Mitt navn Bård Inge Pedersen og my wingman Per Christian Rekdal. Betinget sannsynlighet, da har vi en setning som forteller at sannsynligheten for at S gitt B, som vi skriver sånn her, da lik forholdet mellom P, S og B, delet på P av B. La oss se på noen eksempel, og nå har jeg oppe her tegnet opp formelen som vi må ha I hodet. Så du kaster to balanserte terninger, terning 1 og terning 2. Terning 1 viser 5 øyne, så vi kan tenke oss at vi får lov å se den ene terningen, mens den andre terningen skjult for oss. Hva sannsynligheten for at summen av terningene viser 7? Og her må vi innse det at dette her en informasjon for det at vi har fått vite at denne begivenheten der har inntruffet, nemlig at fått vite at terning 1, T1, har 5 øyne. Så da spør vi oss først, hva sannsynligheten for at summen av terningene viser 7? Så det vi må gjøre nå å definere de enkelte begivenhetene, så setter oss I stand til å bruke denne formen her. Og det kanskje den viktigste delen av oppgaven. La oss først spørre oss selv, hva vi interessert I? Jo, vi interessert I å finne sannsynligheten for at terningene viser 7. Så S da lik S lik terningene viser 7. Mens B derimot at terning 1 viser 5, sant? For dette var den infoen, og dette da vi ute etter. Det vi nå trenger at vi skal regne ut PS gitt B. Hvorfor det? For vi spør hva sannsynligheten 7 under informasjonen at terning 1 viser 5. Så det vi trenger PS og B. Og det, dere skal få erfare det, at dette den vanskelige delen, å skille mellom hva PS og B, altså sannsynligheten for S og B inntreffer, kontra sannsynligheten for S gitt at B inntreffer. Det en subtil forskjell der. La oss se hva S og B for noe. Ja, det da terning. Viser 7 sum, da, ikke sant? Terningene har sum 7, og terning 1 viser 5. Vel, dette her kan vi se på som at hvis terning 1 viser 5, og summen har 7, så må jo det være, må denne her være lik 2 og 5. Så dette her da 2, ja, terning 1, det var 5. 5 og 2, det eneste mulighet. Så vi vet at for å regne ut gitt S gitt B her nå, så må vi ha sannsynlighetene for den og den, sant? Så la oss se hva det blir. P av B lik terning 1 viser 5, det 1 sjettedel, sant? At terning 1 fikk 5, det der hvor vi har 6 muligheter, det 1 sjettedel. La oss se hva PS og 5 gir for noe. Jo, det da lille p av 5 todel, fordi at dette da en utfallssannsynlighet. Og den 1/36 sjanser. Husk at vi har 6 ganger 6 forskjellige kombinasjoner, så dette her da 1 delt på 36. Da får vi at P av S gitt B da lik P av S gitt
og B deler på P av B, som er lik 1 36 del delt på 1 sjette del, som er lik 6 gang delt på 36 del, som er lik 1 sjette del. Så sannsynligheten er da 1 sjette del. Og legg merke til det at det er lett å det er lett å blande mellom S og B og S gitt B.